Start nummer 7, Robert Sørli. Ja. Hvordan har oppkjøringen til femmiløpet vært? Nei, det har vært bra. Den er godt mot og at det er greit ut. Og hvordan er utsiktene på, på dette løpet? Til det første løpet? Nei, jeg tror utsiktene er bra. Ja. Det ser bra ut. Par kuldegrader og jeg tror det blir bra. Ja. Strategi for løpet? Ja, strategi er å kjøre sånn at den stresser de andre til å kjøre også, så får vi se hvem som har den trekkende lengste stå. Din favoritt? Nei, min favoritt er Bente. Hun er en av mine favoritter vi kan få det til. Og Bente Bjørnar er jo en favoritt. Og Tom Frode Johansen. Nina? Ja, Nina kan gjøre bra nå. Jeg tror ikke jeg vinner nå. Du kan vinne, ja. Ok, snakke senere. Hei. Start nummer 14, Bjørnar Andersen. Oppkjøringen til Femundløpet, hvordan har den vært? Den har vært bra, den. Som jeg har gjort alle tidligere årene. Bedre, enn, bedre i år, faktisk, enn i fjor, føler jeg selv. Så, bare kommer det ut på en gata her, så blir det bra. Ja, strategi på første delen av løpet? Nei, jeg kjører et ungt spanjol, og jeg tar det egentlig litt som det kommer, føler jeg selv. Da leser jeg bikkene litt, hva jeg skal gjøre. Noen kommentar til at Robert holder Bente og deg som favoritter her? Ja, det kan jo si hva han vil, han egentlig. Men det er ikke vi skal noe si noe sånt nå. Men vi får se, det skal kjøres først. Føler du deg som favoritt? Nei, ikke i år egentlig. Det gjør jeg ikke. Hvem holder du som favoritt? Jeg holder Robert som favoritt, det gjør det. På grunn av han har 1100 spann på godt målet i ditt råd, og har erfaring som har mer enn flere til sammen som stilte til start her, så ja, selvfølgelig alt skal klappe for han også. Ok. Noe mer å si om spannet? Mitt eget spann, det er fullt av energi. Et ungt spann. Håper å bruke energien riktig. Takk. Det er min oppgave å supplere det. Hi, now we are in Roros for the start of Femund. I'm going to run with some dogs of Robert and Chetil, and I'm ready for fighting and I'm going to do my best. You're going to head for the top this time? I don't know, maybe, why not? Did you bring a windsack? Yes, of course. Frog legs? Yeah, yeah. I like, you know, make a camping trip in the mountain with a lot of wind and a lot of snow. Oh, I hope I'm not going to get a snowstorm this year. Do you have any strategy? Yes, but that's top secret. It's top secret? Yes. Okay, good luck then, Bernard. I'll talk. Good luck then. Okay, thank you. Talk it. Lykke til! Lykke til! Jeg snakker med deg på Femundturen. Ja. Okay, hei. Okay. Nina Skramstad, start nummer 5. Hei, ja. Det var jo fint å starte, altså. Nå gleder jeg meg til å komme i gang. Jeg har Robert 2 minutter etter meg, og det er helt greit. Vi har trent mye sammen tidligere. Men i år, eller frem til nå, så har jeg trent helt alene. Jeg har vært alene i Jukkmokk siden august, og trent 18-20 hunder alene. Og jeg har bra med kilometer. Og jeg har hatt snø siden september og oktober, så jeg kan ikke klage. Men jeg er nybegynner egentlig, da. Hvis Harry Skanke er i nærheten, jeg gruer meg, kanskje mest til kjempeføren. Hva mener du om at Robert holder deg som en av de favorittene? Har du lest Aftenposten i dag, så skjønner du at det gjør han bare for å syke meg ut. Han er så sleip, han kjenner meg så godt. Han gjør, setter presset på meg, ikke på han selv. Han, jeg snakket med han i sted, ja. Og han sa at ja, hun kan vel ha litt problemer med å vinne, men jeg tror Robert prøver å flytte press og fokuset fra seg selv over på flere andre. Men jeg har bra hunder, men jeg tror Inge Marie Haaland med Ralf Johannesen hundene, eller samboeren sin hundene, og Bente med Pete og Bente sine hunder kommer til å bli superfarlig. Herregud, det er klart det. Min styrke er at jeg ble tidligere orienteringsløper. Jeg er veldig god på avstander, jeg er god på beregne, jeg vet at det er langt. Hvem holder du som favoritt? Jeg vil jo ha Robert som favoritt. Jeg er glad i Robert. Jeg har skrevet bok om han, for pokker. Men altså, flere som kan gjøre det veldig bra. Men jeg håper på Robert, for jeg unner han å gjøre det bra. Jeg dytter og detter på. Ok. Da snakkes vi når vi kommer til Femundturen, antagelig. Det får vi se. Start nummer 27. Det er nå Fjestad. Ja.
Hva mener du om at Robert anser deg som svært farlig i år? Nei, Robert gjør rett igjen, sier han. Så... Hvordan har oppkjøringen vært? Nei, bra. Ja. Har du trent mye? Ja. Mer enn normalt? Ja, mer enn de fleste. Hvem holder du som favoritt? Jeg holder en... Robert, Pete Jansen, nei ikke Pete Jansen, men Bente Jansen, Trond Ørslin. Jeg håper på å være med blant dere selv. Ja, ja, ja. Det er flere også, Ralf Johansen. Bra, lykke til da, Sennavar. Takk skal du ha. Karsten Grønnhorst, startnummer 16, deltatt i femmiløpet siden år 2000. Hvordan har oppkjøringen vært i årets femmiløp? Ja, den har jo vært litt blandet og nok så dramatisk i enkelte episoder med en elg som holdt på å drepe både meg og hundene. Så vi holdt på ut i skogen her i flere timer. Det var ikke noe hyggelig, men stort sett har jo treningen vært hyggelig, men det har jo vært en vanskelig vinter. Og en del skader har jeg fått på hundene og oppsyn, så det har litt knapt. Du har toppet formen til femmiløpet? Ja, det vet man ikke. Det vil vise seg. Ja. Du har jo tidligere ganske gode plasseringer herfra. Hva tror du om året? Ja, jeg er nok så usikker på spannet i år. Det var bra tidligere i vinter, men nå... Jeg har tre hunder som har nettopp kommet tilbake igjen i trening og har vært skadet, så det er litt usikkert hvordan det her vil gå, men vi skal prøve å gjøre vårt beste. Du kjører regnrasa, Siberians? Jo, det har jeg gjort i alle år. Noen kommentarer til det? Ja, jeg liker hunder, fine hunder, det er mange gode hunder. Hadde jeg vært yngre, så skulle jeg gitt Robert en liten fight, ja. Ja. Hvem er du holder som favoritt i år? Nei, det er mange gode spann. Det er vanskelig å si. Og litt tilfeldigheter også er ute og går. Og det spørs jo hvor hardt de vil kjøre de skal til Alaska, for eksempel. Har du noen strategi? Prøve å kjøre rolig ut. Det kan være litt vanskelig. Og ta det litt pent i begynnelsen. Så du kjører hardere etter hvert. Ja, men da får du ha lykke til, og så kommer jeg til å plukke opp senere til løpet, håper jeg. Mange takk. Og flere kommentarer. Du blir førstemann inn du til Tufsingdalen og Femmentun og Tynset og Grimsbo. Ok. Hei, hei. Du skal kjøre i morgen! Ja, er 600 mye større enn 400? Det er kun starten! Det er kun starten! Hvem vinner 600? Nei, år, jeg tror det kan faktisk bli en jævlig. Du tror det? Ja, jeg tror det. Kul. Hva er listig, vet du? I morgen så vinner du. Vi får se hvordan det går. Vi alle har en plan. Vi får se hvordan det går. Har du strategi? Ja, jeg har strategi. Vi får se hvordan det går. Jeg har utfordret deg ikke. Er du gang nå, takk nummer 12, nummer 13.